Men får han ikke lov til det? Ja. Du er jo en av de snakke gode, gode gjengen. 006 og 007, har du det? En er kort til meg. Du har nummer, jeg tror du fikk 100 og... 007. Har jeg en 007 nå? Ja, den kan jeg ikke love deg. Det der er lyd. Det er lyd igjen, ja. Ja, vi skal ta oss og filme nå i kveld. Signalen på toppen her. Sånn at disse her, det er jo sånne linser som du må ha i tillegg. I forskjellige størrelser. Den her er vel en 9 mm. Ikke den minste, men det går ned til ja, 4 mm. Og da kan du ikke gå lenger på den sikkert. Nå må du ha større format, større dimensjon på speilet. Det som jeg har gjort, jeg har også brukt PC-en og et helt enkelt webkamera. Var på jakt etter et som jeg fant og Mekras Olsson, som passte akkurat inn i linsa. Sånn, en enkel sak. Og da overfører jeg bildene inn på PC-en, og så har jeg et program der som du kan ta opp og filme. Jeg har filmet månen, gått ganske nært inn på den. Utrolig nært. Så jeg skal prøve å vise litt av det. Og enklere er det ikke. Nå har ikke jeg motor på den her. Så den må jo styres via de her styringsenhetene her. Så hvis du nå får store forstørrelser, så må du ikke trø for mye i gulvet, eller du må ikke bevege deg for mye. Men da har jeg lang kabel, så har jeg den ute, og så går jeg inn i stua, og så kan jeg da se på PC-en. Ja, det er jo fort og gale forklart. Så ser dere, der har vi E-linser, det er 9 mm, og så har du E-linser som er på 4,5 mm. Det er den sterkeste du kan bruke på den kikkerheten da. Og så har du såkalt ekstra linser her som heter balo-linser. Som en ekstra forstørrelse. Så om du putter den i hålet så får du enda større forstørrelse. Det større forstørrelse du bruker til mer lysskåle, så det mørker vi bildet. Så det begrenser da, fra de store teleskopene som de har på Ulandhøy. Ja. Det er ikke Ulandhøy, byhøyen. Byhøyen, ja. Så koster de jo det dette året. Forskjellige type linser. Jeg har jo en linser som er... den er ca. 25. Og den tar ganske bredt bilde ut. Du får ikke sånn sterk forstørrelse, men veldig bra. Lykke som en kikkert i hvert fall. Og så har de en annen type linser. Som 6 mm. Det er noe bra, i ganske bra vidvinkel. Så du ser det meste, altså. Har du sollinser? Jeg har ikke sollinser, nei. Det skulle nok ønske det hadde, og det kommer du til å skaffe meg. For å se på den uten sollinser, da ligger øynene. Liggende, så er det på Finland. Ja, for da ligger øynene hvis du ser på den uten solfilter. Ja. Så det er ikke noe sånn... heksekunst. Så har du styring her. Etter hvor mange grader du skal kikke på planeten og månen og følge med den. Når du kikker på månen og du har veldig stor forstørrelse, så fer den veldig fort forbi. Så du må liksom justere hele tiden. Og da er det fint med PC-en. Da kan du bare knytte bildet i et kjør. Så, kort og greit. Yep. Hvor lang tid koster det med høst som kikker på uten kvart på siktet? Jeg vet ikke hva du sa nå. Om du bruker lang tid for å finne det du skal stille? Nei, nei. Og på toppen her, så, det var godt du spørte. Og på toppen så sitter det en sånn infrarød lys, som går i samsvar med kikkerten, som du stiller igjen. Som du ser igjennom her, så går det pelle inn på planetene der. Og da vil det passe inn
bilde her, som jeg hørte i innstillingen. For hvis du ikke bruker den, så er det nesten umulig å stille inn på den, altså. For du kan ikke kjeffe så nøyaktig. Hei, hei. Velkommen. Så, et veldig greit, en grei hobby. Ikke noe særlig dyr hobby heller. Jeg kjenner det, ja. Ikke helt det. Nei, jeg betalte 3000 for den, og så fikk jeg med to linser da. Ellers så må du jo, så kan du kjøpe de linsene, kan du kjøpe utenom. De koster en, ja, rundt en 500 per stykke da. Så, det er sånn man kan kjøpe etter hvert, man trenger ikke kjøpe det med en gang. Ta det litt etter hvert. Nå i det siste da har det vært så mye dårlig vær, altså da har jeg ikke fått vært ut å kikke heller, så... Det er forskjellig størrelse på den der kikkerne, så du er en ganske grei. Det er veldig lurt å begynne med en liten forstørrelse når du skal pelle deg inn på målet, altså stjernene eller planetene. Og så øker du da når du har søkt inn på området, så øker du størrelsen på linsa. Og da kommer du nærmere. Så absolutt... Største forstørrelse, det er på denne kikkerten her som jeg har nå, det er 4,5. Millimeter, hvor mange ganger har satt størrelse i? Ja, opp til 300. Opp til 300, ja. Ja, ja. Da ser du ganske bra fjellet på morgenen, altså. Ja. Ja, det var ikke så mye å si om den der. Som sagt så har de også, du kan også få motorer på den her, montere motorer på den. Det har jeg egentlig tenkt å gjøre, og mye til å bytte den ut, den større en. Det er såpass interessant at... Ja. Har du noen bilder på PC-en du måtte? Jeg har det. Spørsmålet er det en 7-tommer? Hva? En 7-tommer? Den der er... 130, du vet. Det er millimeter. Ja, ja, det er det, ja. De bruker jo tommer når de sier det. Ja, ja. Og linsene går i millimeter. Ja. Skal vi se om vi kan klare å finne noen bilder her da, på hva? Hva vil du si i forhold til det som jeg tenker på den i Eigersund? Ja, den er jo større da. Ja. Den er 400, tror jeg. Nei, det er 200 meter. Ja. Men er det noe du begynner på, mener du? Ja, det er jo det altså. Ja, er det for stort, eller hva sier du? Er det jo for stort? Den del er jo for stort for meg nå, altså. For at til meg du jobber med, til meg krever du. Jeg har en liten spørsmål. Ja. Er ikke det nok så viktig at jo større på en måte han er i selve tuben, at du får mer lys i på? Fordi at det er jo veldig mørkt, vet du. Ja. Og så er det veldig mørkt der oppe. Det er jo bare, ikke sant, månelys jo opp. Ja. Men jo lenger inn du skal, jo mørkere blir det. Og jo mindre lys får du inn på okulæret. Ja, ja, stemmer det. For det er jo speilen som avgjør det. Det større speil, det mer lys får du inn. Det er viktig. Ja, det er viktig. Det er veldig viktig. Jo, så, nå skal vi se om vi finner noen bilder her nå. Nå må vi se her. Er det min jeg kunne, er det 20 ganger 60 eller den er på? 20 ganger 60, tror jeg det har jeg. Ja. Altså, dette er jo ikke den største linsa. Det er faktisk den linsa som står på nå. Mm. Ja, og da har jeg filmet morgenen. Da zoomer den der webkameraet, det zoomer inn og holder stabilt bildet. Jorden fordreier seg jo, derfor vil det... Ja, ja. Det så med den linsen så går morgenen fort, ja. Nei, spørsmålet, Jack. De
sa i fjernsynet i går at de hadde observert lys på Mars. Har du sett noe over det? Nei, nå har det vært dårlig vær, altså, så jeg har ikke fått vært ut og kikket. Og på Mars, ja, da har ikke jeg utstyr nok for det, så... Ja. Du står på internett. Lys på Mars. Det er vel en Mars-bord som har tent kveldslyset da. Ja, hvis... Det er i hvert fall ikke i flua. Nei, det kan det ikke være på den avstanden. Men hvor stor er flua med Mars? Skal vi se, jeg må se om jeg finner foreldrene her nå. Men jeg må si det, jeg går for når du holder på ditt her med den verden plussen min, er jo når du har en klare nokt da, klare kveld, og da ser månen like klar som jeg ser opp det her. Skal jeg si det, det er en sånn opplevelse at du blir helt fattet. Ja. Når du ser det store objektet der andre som ligger så svedet. Det er sant. Ja, så majestetisk på en måte. Kulsmål på noen måte. Ja, når det her virker klare nok. Mange ganger når vi har vært ute, så har det vært akkurat så dis rundt deg. Da får du ikke den opplevelsen. Men når det er helt klart, og du ser bare et vanvittig gjenskin i foran og så videre. Og så ser du det store her, det som ser det. Ja, det er jo mannen i morgen. Nå har jeg litt større bilde her. Altså, det er litt tåke det, for at det kom akkurat skyer da jeg holdt på og skulle filme, så... Ja, det kommer masse andre ting om min bilde her. Det var jo helt løs overrommet seg godt. Ja, så der har du jo et greit bilde da. Når du kommer ganske langt innpå egentlig. Men du ser at det blir mørkere bilder da, til den innpå du kommer her på. Men nå er det jo et dårlig lærbrett i forhold til det som du vil se. Jeg påstår det at vi ser det mye tydeligere enn det som vi ser ja. Lærbrettet. Ja, det gjør det også. Ja. Ja, i hvert fall litt i hvert fall av det dere kan gjøre hvis dere finner på ting. Hvor satt det å være for det verdt å kjøpe? Jeg har kjøpt noen billig til par hundre, det er altså. Kommer sånn, og så har de en liten kappe her, men den tok jeg også saget av. Så jeg fikk glasset helt inntil, så jeg får glasset helt inntil linsa her, og da får du bedre bilder. Genialt. Så dette er tingen, en billig hobby. Det var en god råd, så svarer ikke hvordan jeg kjøper en dyr. Hva er prisen da, sånn sett? Nei, altså, jeg tror ikke den kjøpes jord, den koster 3000. Ja, den koster mange. Den er 600, den her. Kan gjøre det? Ja,
Linsene koster vel en, de koster en 500 per stykk. De må ha. Men det, den der, var det vanlig kamera på den? Sånn det er en kamera, ja. Den kommer på PC-en. Ja, men den kunne brukes som vanlig kamera og lyse på han for eksempel, så blir det helt normalt. Ja, det jo, jeg kan ta bilder av dere som er her, da. Ta han. Jeg kan det. Så, nei, ja, du kan det, ja. Ja, det kan jeg. Så, ja. Batteri? Ja, er ingen batteri der, altså det eneste er PC-en. Men hvis du har motordrøm, går det batteri? Ja, ja, da har du batteri med, så altså, da følger det faktisk som du, den var i så og så lenge, altså. Og PC-en også, hvis du har bra batteri i PC-en, så var du en par timer i hvert fall. Og ja, så får du ta med en generator, og så sveiver, så står du der og sveiver. Ja, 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 generator. Ja. Du, jeg har en liten koselig gang. Ja. Jeg var veldig fascinert. Jeg er jo sånn i klubbene. Ja. Sånn at jeg får det inn med det skjer. Ja. Det er alle velkommen der, vet du. Ja. Med høst erfaring og sånt. Ja. Og sånt. Mm. Nye lokaler, det var fantastisk. Mm. Men der kjøpte jeg en som var mye tønner og din. Sånn var han vel. Mm. Syvtommer og sånt. Og IKEA. Ja. Fordi jeg bor jo nærme sjøen. Den er litt løyende den her. Ja. Jeg bor jo nærmest sjøen, jeg vet. Ja. Og jeg liker veldig godt å se båtene. Jeg liker faktisk å se hva de gjør inne i båtene. Ja, da tenker du ikke sånn, da tenker du ikke. Nei, jo, jeg kjøpte en sånn på IKEA. Ja. Men jeg ble veldig skuffet. Jeg ble veldig skuffet når jeg brukte den. Mm. Selvfølgelig fikk jeg inn båtene. Ja. Selvfølgelig kunne jeg se han og skipperen. Mm. Veldig, veldig tett innpå. Men spørsmålet er bare, hvorfor var det helt gratis for meg å kjøpe en sånn? Ja, sier jeg det. Du kan ikke se inn på lokalene. Jo, alt var greit. Ingen problemer. Men jeg hadde et veldig, veldig stort problem. Jeg måtte stå på håret for å se på meg. Bildet var upside down. Upside down. Det var bare det. Så, vet du hva? Ja. Jeg gav meg ikke med det. Nei. Jeg fikk bytte. Det var bra. Det var bra. Det. Hva du hadde lyst til å spørre nå? Stemmer det? Nei, du bare ligner med noe. Jeg ville få opprettet av musikken, men jeg vil ikke ha. Ja, men ikke ha, nei. Nei. Ja. En eneste jeg kan si, den som er større enn den der, den koster ca. 8000 pluss motorer. Det blir ca. 10000 kroner der. Mm. Det er billig hobby. Ja da, men du vet. Du vet aldri. Så må du da ha litt større plass å ha den da. Mm. Hvis du har det i lite stua, vet du, så er det ikke helt sånn ideelt. Da tar du det opp hele plassen. Kan jeg få låne den av deg i posten? For da har de meldt den ut der. Har du meldt den ut der da? Ja. Ja. Det som er på byhøven, hvor mye større er det? Ja, den er nok mye større. Og ja, det er skikkelig. Det er ikke 16 tonner. Ja, den gir masse lys. Hvis den gir en forståelse på 300, det er en av Norges største. Ja, men de har ikke det som du har, men de har et fotoapparat. Hvor mye er forståelsen på? Mm, mm. Det er veldig knallig. Det blir jo det samme som det. Jeg kan jo sette fotoapparat på den. Ja? Ja, men jeg har valgt å bruke webkamera, så det er lett å ta. Jeg har tenkt på det i mange år, egentlig. Det var sånn de skulle ha. Og det er jo snakk om at vi gjerne får det også. Fordi at da kan de vise det for medlemmene. Ja. Det er jo kjekt. Kjellom. Men da blir det sofa-sittere. Da blir det sofa-sittere. Jeg bare følger opp seg noe. Når det gjelder astronomiforeningen på Byhavet, så har du lyst til å vite hvor store de er. Det er så har Astronomiforeningen på byen egen hjemmeside. Du bare søker på den, så kan du få svar på alt det du ønsker. På denne astronomiforeningen, bare google det, så kan du få. Du skal få noen norske spørsmål som jeg har lov til deg. Det er en astronomisk forening. Det er ikke bare det. Det er for meg. Ja, det var.
det greit? Fikk dere med alt? Det, ja, det låter du har, er det viktig det? Det er viktig, for hvis ikke tipper det ut. Ja. Ja, jeg skal holde balansen. Hvis du går foran månen, ja, da går du inn og setter deg. Men tar du liksom månen litt i forkant da? For månen, ja, den dreier jo. Ja, ja da. Ja, det heter ikke stor linser du bruker da. Hvis du bruker stor linser, da, eller høy forstørrelse, så må du jo springe ut hele tiden, for da går månen fort forbi altså. Ja, så er det på film. Har du god oversikt over når Saturn kom og sånt? Ja, jeg har tatt bilder av den også. Ja, sånn at du vet nå kommer Jupiter og Mars og litt sånn. Ja, det er jo etter hvor du bor igjen da, altså, sant? Du er jo avhengig av å ha bra sikt. Men Jupiter da, så, ja, med månedene og alt det her. Ja, for det er jo bare det, ikke at kapittel bare det. Ja. Og hun har sett seg litt. For det er jo, det er jo litt forutseende. Og det er jo kjekt bare det som hobby og videre, at det dukker opp dette her. Ja. Ja. Hvis du kjøper for eksempel den boken, yes. Hvis dere har fått nok av kikkerten nå, hvis dere har fått nok av kikkerten nå, så kan vi jo snakke om andre ting som er mye kjekkere. Nei, det var veldig kjekt dette her. Ja, faktisk. Jeg har dere jo også registrert jo at det er noen sånn fremmede energier som besøker oss ganske ofte. Og det som jeg har gjort, skal vi finne kartet nå her. Nå vil vi se. Bare finne kartet på det her. Har du en sånn lys da? Det som jeg registrerte ved pendelen i forbindelse med det, jeg har holdt på med noen år nå dette, og i begynnelsen da så fikk jeg jo bare så reaksjonen på pendelen og at det var forskjellige flekker om energier som kom og gikk. Men ikke noe mønster. Så plutselig en kveld jeg satt og jobbet med det her, så begynte de faktisk også å vise meg linjer, faktisk. Jeg kunne bare gå inn med blyant og linjal, og de viste meg linjene her som jeg har steget opp nå. Disse linjene her, sånn og sånn. Og så endte de opp i et senter her, og dette er faktisk rundt knaven, som et pyramidemønster. Og hver gang de kom da, de energiene der, så registrerte det at de kom samme mønstre hver gang. De gikk, de kunne dukke opp helt eksempel, og så gikk de i den retting, ned til Lillesand, over, sånn, og opp dit. Og så kunne de forsvinne bort gjennom sand, og ned igjen her. Hvilke punkter, si noen navn på stedet? Ja, du kan se at her er over Stavanger da. Ok. Ja. Her kommer det vel, det er vel over Innesøya, rundt, det er litt vanskelig å se her da. Ok. Men det har jo du på lappen din. Ja, jeg har masse punkter her som du har skrevet ned her, så jeg ja, ikke skal se. Ja, ja. Så, av det
det så kan de dukke opp da nedover, nedover gjæren. Ja. Og på flyplassene, for eksempel sola, så pleier de å oppholde seg en god stund. Akkurat så de står stille, og da blir det en veldig energiutslag på pendelen. Før de går videre igjen, i samme linje. Noen har jo sett lys. Han har jo filmet lys av de her. Ja, og det er jo samme ruta. Du sa Sira til meg, han har lagt opp, og det ligger det her på kartet. Sira? Jeg ligger vel her den passer, så jeg klarer ikke å se her nå, men... Du var nesten på det. Akkurat i kanten, den hvite kanten, der så er det plutselig landet. Så er det litt lenger ned, er Sira. Ja, ja, ja. Ja. Og her ser du, her går det en linje nedover. En pyramidespiss ute i havet, og så opp der igjen. Så de følger de her triangellinjene. Men er det noen linjer opp til Hestdalen, eller Hestdalen, eller hvordan det heter? Hestdalen. Ja, hvis du begynner å altså, dra de her linjene over hele landet, så vil du komme til Hestdalen også. Okay, så langt har ikke jeg jobbet med denne, at jeg har prøvd å holde meg i området her nå, sånn at folk får litt kontroll. Og det som er merkelig, det er at for en stund siden så begynte det, så kom det en annen, la det en annen bli, altså, faktisk. Jeg vet ikke om jeg har et annet kart som viser det. På tvers av det som var normalt for meg, da. Nå vil vi se her. Ja, her ser vi. Dette her linjen, det har jo gått over en del måneder. Det har vist meg ruta, det kommer og går, og ender opp med knaven og forsvinner. Så visste de meg plutselig at så begynte de også kjøre ruta sånn, på tvers av alt det her. Sånn bare av ingenting, og det har skjedd en par ganger, men stort sett så kommer de igjen. De kommer igjen samme rute her, som er risset opp, sånn og sånn. Men de går veldig fort. Det er bare snakk om minutt og sekund på mange mil, altså. Hvorfor kjører de i denne ruta? Ja, det er et godt spørsmål. Jeg visste det. Jeg har en teori. Ja. Altså, etter dansk, etter IGA, etter det som de forteller, så er det sånn at disse går jo på elektromagnetiske bølger. Mm-hmm. Og så har de sånne fraserier, de glir på de rutene. Mm-hmm. Så hvis de skal gå utenå, så blir det veldig mye sånn, altså den turbulens i det og sånn. Så glir de pyramidelignende mønster. Ja, det er sånn det skulle for meg at de har liksom, akkurat som flyene korrigerer radarene, eller ja, instrumentene da. Så det skulle sånn at de gjør akkurat det samme, de flyr fra punkt til punkt. Det som jeg også merker, nå vet ikke om jeg har kart over det. Jeg tror ikke jeg har det kartet inne, altså. Jeg er jo åpen til å snakke litt om portaler, liksom så rett. Portaler, ja. Det var det jeg tenkte å snakke om nå. For det at, hvis vi skal ta oss og bla litt nærmere det andre kartet som jeg har vist sett. Skal vi se, der har vi det, ja. Når de har gått noen runder og
Ja, det kan være ganske mange runder. Jeg lokaliserer det, så det kan være på 7:30 på kvelden. Det kan godt være utover fra 11 utover og i natta. Og når de forsvinner, så ender de opp med knabe og gruve. Og så forsvinner de da i en smal korridor som går ned til, ja, de kan gå ned til Egypt og pyramidene der. Energien, der forsvinner de. Enkelte ganger så kan de forsvinne over til England. Så det litt spennende. Er det noe, unnskyld, er det noe du gjør akkurat på bordet med kaffe? Ja, jeg kan bruke pennen og ja, det er sånn, ja. Jeg kan også bruke handa, legge handa på kartet, og så føler jeg om det er noe da, så ser jeg når pennen begynner å bevege seg. Og da kan det bli at den også være nøyaktig og se retning, og hvis det er retning, så vil den styre retningen. Uten at jeg gjør noe jeg tenker på. Har du noen tanker om hva det er med klaven bruker? Bruker som gjør at det starter i bygget? Klaven? Klaven, ja. Ikke annet enn at jeg har funnet at det må være et senter. Et punkt. Kan det ha noe med tilgang gruvedrift å gjøre? Mineraler? Det kan det også, faktisk uten at jeg vet, altså, men jeg vet hvertfall det at oppe i Tromsø så er det også et senter. Et senterpunkt. Faktisk. Som er linja. Og så Hestdalen. Jeg tror bare på det for at i Hestdalen så er det veldig mye av et svært sjeldent mineral. Ja. Det kan godt være. Du vinner på noe der. Kanskje. Ja. Spennende i hvert fall. Er det noen annen som har registrert noe sånt som bruker pendel? Nei. Ikke sånn, ser du det. Ja. Men jeg holdt på å si, nekter du bare kommer opp for oss, og plutselig ser du noe, eller får du sånn helt kjent? Nei, altså, jeg får jo en viss anelse når det er noe på gang, så føler jeg på kroppen at, ok, nå er det noe på gang. Og så går jeg på kartet, og så ser jeg da at, ok, her skjer noe. Du følte ikke noe i ettermiddag, gjorde det? Nei, ikke ettermiddag. Ja, da prøvde ikke jeg. Nei? Nei. Men, og det var ikke hjemme heller, så det at, Eller var bare det, jeg var på jobb og greier og sånne ting, så det, og jeg følte at altså, det var noe som liksom la en stor demper på energien, altså rett og slett akkurat sikkert ting. Det kan veldig godt mulig at jeg har vært her i dag, uten at jeg, men da har jeg har ikke følt meg i dag, så. Jeg kan ta en time opptak uten at jeg også ser det. Ja. Det får du si at de står på sola av og til 6 minutter. Ja, nå sist, det var vel rett før denne messa nå, som var. Da stod de lenge på sola, og da var det kraftig, altså. Pendelen, den sveiv altså rett og slett nesten ut i lufta, før den dabba, og så gikk de videre. Går på sola på messa? Ja, på flyplassen, altså. Utfor. Noen dager før messa? Ja, noen dager før messa. Det tror jeg var fredagen, tror jeg. På messa var jeg på Sandnes. Ja, jeg tror det står i måte der, altså. Hvordan er energien her nå i Østland? Den er god, den. Er det noe aktivitet nå? Nei, ikke kveld. Ikke kveld? Nei, det kan jeg føle at det ikke er, altså. Ja, men... Men ser du, Vestlandet er da kjernepunktet? Det er kjernepunktet, ja. Ja, og det, der er det ofte, sånn at jeg har tenkt det at når det blir varmt i været, så kommer jeg til å dra dit ned i hvert fall og prøve å finne ut mer av det. Så er det knapet? Ja. Ja, nei, men tenk ikke blant ut av knapen, tenk jeg mer til energi. Ja. Da gir det noe energi der. Ja. Men du hadde ikke det vært en idé, og så hatt den sammen utslått nå på våren. Ja, visst. Det kunne jo vært morsomt, det. Ja. Leibebuss. Det foreslår jeg for noen kvartal, men det tar masse filter og filter. Ja, ja. Men jeg skal, ja. Men har du fått en navn på bok, eller i midten? Du kan få kvart hos meg, vet du. Ja, det var litt dårlig kledd. Det er litt dårlig kvart, for jeg har bare kopiert direkt av... Det som jeg ville bare tilføye, er jo så at Oddmund ikke gjorde det. Oddmund ringte meg
pendelen virker på meg gøy, sånn at han sier nå er det aktivitet. Så går jeg og finner kartet, og så sier jeg da at ja, min pendel den reagerer der og der, og det stemmer vekk om det er den som hans pendel. Så sier Oddmund der at nå forfløter det seg. Så leker jeg gøy. Så kan jeg bekrefte. Vi kan bekrefte hverandre, rett og slett. Og det der på en måte, Oddmund er jo også at det, hvis det er flere så er mulighet til å holde på med det med pendel og så videre, at flere er begjertig til dette her greiene. Så på en måte flere av oss så kan vi si, så kan være med oss å bekrefte denne punkten, det er større sjanse er med å få til å reise en eller annen dag, for eksempel hvis dette her igjen skaper seg gjennom flere ganger i løpet av et halvår, og du ser seg til den tiende, en dato som går igjen. Så reiser vi til det punktet der, til den tiende. Så tenker vi, altså kamera og filmapparat og så videre, så gjør vi det så ødelagt det, henger den opp på det, og så ser vi noe av det her lyset. Det var sånn jeg gjorde når jeg fikk ordet i bilden på Nærbø. Jeg fikk hint. Jeg reiste til Nærbø. Jeg tenkte jeg er hele natt og her om du så det. Og jeg fikk noen bilder. Ja, det har vi ikke sett. Du sa du fikk hint her med det. Det var noen som hintet meg om at det er ting som skjer. Og så sa de at nå er det ting som skjer. Så de hintet og ga beskjed til meg, nå er det ting som skjer. Så har jeg meg i bilen. Veldig spesielt med de her energiene ofte, at jeg har jo sett det at de har vært i samme retning som i området som jeg bor, og ok, nå får jeg sikkert se noe, og så har de tatt bilen og kjørt ut i Italien, da de bøyd av. Plutselig så var de i en helt annen plass. Det var litt merkelig. Og i Usken, eller i Hommasåk og inn fra fjorden, der er det veldig mye aktivt. Ja. Der er det, ja. Ja, du spørte du om at det var et eller annet, ja. Så. Det som jeg lurte på. Så gir meg vært med dem forbi åkåret. Det som jeg lurte på, det var med bevegelsen til de lyser som Sven Kåre oppdager ut, eller sånn observerte det. Ja, det er litt mer sør. Ja, det kommer, altså det er linjen de pleier å gå i, men de kan godt stikke ut om linjene også, altså. Men de holder seg i samme linjene. Så jeg kan mentere i også det at når de stikker ut av linjen, så jeg tror det er en sånn portal de går etter her. Og når de går ut av portalen, så kan vi se dem. Jeg har en liten kommentar. Dette har jeg helt tro på. For det at jeg har sett et program, og det er klart du har lov å se programmer. Jeg vet ikke hvor det var henne i verden, men det var sånne sirkulære gårder som omtrent var forlatt for mange. 100.000 kroner. Du så bare reliefene igjen. Og det var da forskere som forsket på disse her monumentene. Ja. De var sirkulære. Når han kom inn i denne her sirkulære innheten, portal kaller man det, så hadde de målingsmenter med seg. Og der kunne det være mye rare frekvenser. Oppi gigahertz, megahertz, sånne kjekke frekvenser, nyttefrekvenser. Men når han gikk ut av denne her portalen, så var det ikke frekvenser vekk. Så det er energier ute og går. Så det jeg deler akkurat det der med deg. Absolutt. Men hvor de energiene er, jeg har jo bare sittet i jeg. Men ikke følt i mine instrumenter, selv om jeg hadde noen skog hjemme og fungerer seg. Jeg reiser ikke der jeg og bruker masse penger på det når jeg kan se det. Men jeg deler oppfatningen med deg. Portaler, det er vel ikke noe nytt egentlig. Nei. For at når de bygde kirkene, så er jo kirkene plassert i en viss linje. Så yes. De visste jo litt.
Ja, det er frekvenser og, og energier. Det, det er de frekvensene. Det er jo frekvenser i alt. Ja, det, det, det er det. Og portalen når energien her, og når du begynner å snakke om sånn åndelige energier, så bruker de jo portalene, etterslett. Yes, til et eller annet som vi ikke helt kan forstå. Og det litt interessant. Nei, også. Som de engelske ley lines. Ja. Hvis jeg ligger med her. Tror du det har noe, noe av det samme som det de kaller ley lines? Er det noe av det samme, altså, uten å ha forsket så mye på det? Men det, det har med linjene, rett og slett, altså. Men ja. Det, de, er, det er jo, de er jo elektromagnetiske, de kan måle. Ja, til en viss grad. Ja. Mm. Ja, ja. I England er det ganske godt kartlagt. Ja, det er, det, det er sant. Ja, lurer på hvordan kjenner du på disse energiene? Jeg kjenner de forskjellig, altså. Jeg kan kjenne de at jeg får picking kroppen. Når jeg kjenner, jeg føler at det er noen der ute som observerer meg. Ja, merker du ikke. Men jeg føler at det er noen som observerer og så ok, så, så kan jeg registrere det her. Så. Mm. Altså, da går du ut og sjekker det, eller bare tenker du? Da tar jeg først kartet og så sjekker jeg om det er i området da. Okay. Mm. Spennende. Ja, det er spennende. Veldig spennende. Altså, vi kan kjenne det fysisk? Ja, jeg kjenner meg i form av picking. Jeg kan føle at det er noen som står og kikker på meg. Mm. Jeg tenker sånn, sånn siste gang jeg var i butikken, så var jo, det var en butikk som vi bor i 28, og det var litt, men jeg har ikke koblet med dette før. Så gikk og kikket på tingene, det var salg. Så kjente jeg at jeg gikk i noe, eller gjennom noe, og, tenkte, og det var ganske kraftig. Ja. Så tenkte jeg, ok, jeg går tilbake, jeg kjente igjen. Er det så veldig sånn fintfrekvent, så det dreier seg om kun en liten område, eller? Ja, altså det, det spørsmålet er hva du har vært borte. Det kan godt være også åndelig energi du har vært borte. Du vil kjenne det også i åndelig energi, vil du kjenne i form av en kulde. Veldig kulde. Det, det var litt, nei, det var ikke kulde, det var litt nei. Sånn en litt opplevelse. Ja, men det varierer også hva slags type energi. Du kan merke en varm energi, og du kan ha en kald energi. Hvordan stemmer på hva varm pleier det? En gang det. Hvis du kjenner varm, for eksempel kulde? Ja, ja, det, det, det kan det ofte. Mest så kjenner du kulde, altså. En sterk kulde. Ja. Det er veldig individuelt det, hvordan du oppfatter det. Hva? Det er veldig individuelt hvordan du oppfatter det, når hun oppfatter det. Ja, ja, for at alle, vi alle ikke liker. Vi alle ikke liker. Vi har forskjellige oppfatninger av det. Ja. Men kulde kan vel være varmere, det også? Ja, ja. Ja! Ja, du får lov til det. 10 minutter, sier vi. 15 minutter. Får ikke litt å tenke på. Nei, det er greit. 10 minutter, så må du la det gå på. Det er det med å forsøke opp, ja. Ja, forsøke opp. Hvem er kulde? Jeg vet bare det at det er noe av det, så har vi noe av det. Så, så liker jeg disse demonene veldig. Ja, det er ikke bra. Ja, det er bare ikke bra. Derfor har jeg ikke en gang med litt dekker. Har det fått det, for det er ikke bra. Det har jeg fått det. Ja, men når det gjelder sånn energi, så gjelder det å bestemme. For de skjønner det, altså. Du er bestemt. Er du redd så tester du for deg? Nei, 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 nei,
du er bestemt og vet om det, så er det bra. Ja, jeg har fått brystet med, så jeg vet at det er her. Ja, det er veldig viktig. Ja. Ja.
Ja, nei, for det interessant. Nei, for dette, jeg har en kollega på jobben, og kona hans er fra Sandvetersborg. Du får ikke jobb. Nei, hun har jo universitetsutdannelse og greier og sånt, ikke sant? Da. Spesialpedagogikk og sånne ting, så hun får ikke jobb i barnehage og sånt, ikke sant? For at de skal jo holde spesialpedagogikk, så jeg setter de heller. Leder på utdannelse. Hun får ikke jobb. Hun står ubegge for seg. Fordi jeg har ikke utdannelse på det, men det Du får jo, altså, du jobber på skolen. Ja. Ja, men hun er utdannet og søker jobb. Det er det som er det. Jo, jeg skjønner det. Ja. Ja. Ok, hvis hun bor i en liten år, da finnes ikke jobb, det er noe annet. Jo, da var jobb der hun begynte å jobbe, eller, så, men så fant hun at hun var ukvalifisert til jobb, så måtte hun slutte i den barna. Det vil jeg si bare for jobb, fordi jeg gikk fordi det er min store hobby, eller en av de. Dette vi har blant de stedet som ligger om, ikke sant? Så det jo, man har ikke noe annet for det, men har jobbet som assistent. Ja. Så for meg egentlig, det er noe som folk spør om, sånn.